And if you're watching this video and you're feeling sleepy, wake up! Okay. Yeah. Okay, talk. You talk. Okay, talk. Yeah, talk. Okay, yo, we are in Stavanger. Yes. This, we are here for test Stavanger. Yeah. Akkurat som er Oslo ekstremt dumme, nå har vi en ny en som heter er Stavanger ekstremt dumme. Dumme. Nå skal vi sammenligne hvor smarte folk er, folk er mellom Oslo og Stavanger. Yeah. Let's watch go. Out. Subscribe! Hei, jeg står her sammen med Fabian. Hyggelig. Folk kjøper meg for å ha noe å spise på. Men spiser meg aldri, lar jeg. Nei, det her går jo ikke bra. Jo. Folk kjøper meg. Nei. Jeg spiser meg aldri. Men du spiser på meg. Nei, jeg har ikke peiling. Det er pass. Are you mad? How dare you? Tallerken. Hva sier? Tallerken. Hva det er for noe? Tallerken. Åja, en tallerken. Jeg kan barbere meg 25 ganger om dagen. Og fortsatt ha en bart. Hva er jeg? Det er jævlig enkelt, ass. Det er det. Det må være... Det her var hardt, ass. Nei, det blir pass der også. Det er en barberer. Nei, faen heller. Hei. Går du bra, eller? Hæ? Går det bra? Ja. Hvilken dagen feirer den internasjonale kvinnedagen? Jeg vet ikke. Ikke peiling? Jeg bare vil si noe da. Sa han hva det er? Det var vel... Ikke peiling? Nei. Folk kjøper meg for å ha noe å spise på. Men spiser meg aldri. Hva er jeg? Det er jævlig enkelt, ass. Ok, kom an. Se meg! Du er smart, ass. Og hvis jeg sier svaret, så kommer du til å angre alt du sa ikke nå. Hva var det nå igjen? Ja, folk kjøper meg og spiser på. Men spiser meg aldri. Åh, det er sikkert så... Det er sikkert så lett. Det er sikkert så åpenbart. Ja, vet ikke. Det er tallerken. Hva sa du? Tallerken, ja, ok. Jeg står her sammen med... Hva heter du? Katrine. Jone. Hyggelig. Første spørsmål her. Hva går inn hardt, kommer ut slappt, klissete og ekkelt? Det vet jeg ikke. Kan du gjenta spørsmålet en gang? Ok. Hva går inn hardt og kommer ut slappt, klissete og ekkelt? Nei, jeg vet ikke. Tyggis. Vil du gifte deg med en som er jomfru, eller en som ikke er? Ens ikke. Nei, jeg er enig. Hva sa den ene veggen til den andre? Den ene veggen? Jeg har ikke peiling. Jeg vet ikke. Hva sa den ene veggen til den andre? Nei. Den andre sa til den ene at vi møtes på den hjørnet. Herregud! Jeg kan barbere meg 25 ganger om dagen. Og fortsatt ha en bart. Hva er jeg? Veldig hårete. Veldig hårete. Og fotball er noe som er den jemme. Og du lar. Jeg kan lide deg. Hei! Nei, jeg er en barberer. Ok. Ja, mening. Ok. Folk kjøper meg for å ha noe å spise på. Men spiser meg aldri, hva er jeg? Tallerk. Rå!
Sant det. Ja, du var flink. High five. Ok, siste runde da. Oma. Hva sa den ene veggen til den andre? Jeg har ikke peiling. At vi møtes på hjørnet. Ja. Hei. Hei. Hva går inn hardt, kommer ut. Hva går inn hardt, kommer ut slappt. Klissete og ekkelt. Jeg ikke sikker. Bare si noe, ass. Jeg har en tanke, men jeg klikker å se på kamera. Hva tenker du da? Jeg vet. Er det ikke ispinn eller noe? Det er til gist. You see this security man? You don't want to say something, but you don't want to say it. You want to see the thing we do for you. You know what I mean, eh? Tonight you go miss him. But me, I catch him.